Som regel så jobber jeg med metaforen i britisk samtidslyrikk. Men jeg skal ikke snakke om det i dag. Så jeg føler jeg har vunnet litt allerede med det. Det som jeg skal snakke om i dag, det er TV. Hvordan familien presenteres i en del amerikanske TV-serier. Familien har tradisjonelt sett vært en veldig populær grunnfortelling i amerikansk populærkultur. Og særlig i amerikansk situasjonskomedie. Dette var spesielt populært på 70- og 80-tallet, hvor han hadde en del sånn store situasjonskomedier som hadde familien som en slags sånn grunnstruktur. Og da kan jeg nevne for eksempel Family Ties, som var ganske kjent, og The Cosby Show, som alle så på onsdager. Og grunnen til at familien egner seg veldig godt som en, sånn, en grunnfortelling i sånne serier, det er jo delvis at du har kan fokusere på relasjoner mellom mennesker i stedet for å gå inn på psykologisering av individ. Og så er det også noe som fungerer som et anker. Vi kan alle kjenne oss igjen i en, sånn, en familiestruktur. Og så fungerer det også å reflektere og opphøye en del av de strukturene i samfunnet som vi setter aller høyest. Og dette ser en veldig tydelig, særlig i disse herne seriene fra 70- og 80-tallet, hvor det er en veldig sånn klar pedagogisk oppbygning av plottet i hver episode. Ofte er det noen som gjør en feil i begynnelsen av episoden, eller tar et feil valg, og så har en, sånn, en oppbygning som kommer til et slags sånn, en katastrofe, og så på slutten av episoden så samles gjerne hele familien i sofakroken eller på kjøkkenet og snakker seg gjennom det som har skjedd, og så ender det ofte opp med at vi gir hverandre en god klem og finner ut at dette har vi lært noe av, og vi skal gjøre noe annerledes neste gang. Og dette fungerte veldig bra veldig lenge. På 90-tallet så har han en ganske interessant endring i amerikansk situasjonskomedie ved at den går fra familien til vennegrupper. Og dette ser han veldig tydelig i kjente serier som Seinfeld for eksempel og Friends. Og det som er interessant er at en imiterer jo delvis familiestrukturen, fordi at disse vennene er jo på en måte en familie for hverandre. Men samtidig så viser en også at individet blir mye viktigere, fordi at i stedet for å på en måte ta til takke med de en har, så velger en seg nye familier. Sånn at en gjør et bevisst valg og blir værende hos disse. Og en annen ting som er interessant med disse seriene fra 90-tallet, det er at den går veldig tydelig vekk fra denne herne klemmen på slutten av serien, og den pedagogiske oppbygningen. Og dette er særlig tydelig i Seinfeld, hvor det fungerer som en slags credo for serieskaperne Larry David og Jerry Seinfeld. De hadde en sånn et utgangspunkt som gikk ut på at det skulle ikke være noen moral, og det skulle ikke være noen klem. Og det er noe som de tar veldig langt ut, og det er veldig interessant å se hvordan de tar det liksom et steg lenger for hver sesong, sånn at de i slutt, altså det er sikkert mange her som har sett den siste episoden av Seinfeld, og der er det sånn at disse fire vennene som er hovedpersonene, de drar ut i en, sånn, en liten amerikansk by, hvor de ser en tjukkas som blir ranet. Og i stedet for å hjelpe denne tjukkassen, så blir de stående og le litt av han, og ser han kanskje springe fra raneren og er ganske slemme. Og så viser det seg at i denne byen så har de noe sett samaritanerloven, sånn at de ender jo opp med å komme i fengsel fordi de har forbrutt seg mot samaritanerloven. Men det er... Så de sitter jo i fengsel på slutten av denne episoden, men det er ingen sånn form for anger, eller vi har ikke lært noe av dette. De kjører på sånn som de alltid har gjort. Og det er jo et ganske sånn, egentlig et ganske sånn radikalt grep hvis en ser på de tidligere tiårene. Og et annet interessant trekk ved 90-tallets situasjonskomedier som tar for seg familien eller familielignende strukturer, det er at en har serier som for eksempel Weeds eller Arrested Development som tar for seg familier, men som en slags sånn surrealistisk antitese til Cosby Show og Family Ties, for her har du for eksempel mora som har blitt enka, som for å ta seg av ungene sine begynner å dyrke cannabis.
og lage seg et sånn stort imperium på bakgrunn av dette. Så det er, altså, en har gått vekk fra en del av de der sunne kjernefamilieverdiene. Men så kom vi jo på 2000-tallet, og i 2009 så kom der en serie som har blitt veldig, veldig stor i USA, som heter Modern Family, som går tilbake til denne her kjernefamilien. Og det er en serie som har blitt både en kritikerunnling og en publikumsunnling, og senest denne uka så vant den jo pris for beste komiserie og to av de gjeveste prisene for skuespillerprestasjoner. Så det er en serie som er veldig stor akkurat nå. Og den serien er veldig interessant, fordi at når han kom, så ble han presentert som ganske radikal på mange vis. Og en av grunnene til det er at han tar for seg den nye familien, sånn at du har en sånn struktur hvor du møter pater familias Jay, som er rundt 60, og som er skilt og har gifta seg med en ung, veldig pen kolumbiansk immigrant som har en sønn fra tidligere ekteskap. Og så har du Cameron og Mitchell, som er et homofilt par med en adoptert datter fra Vietnam. Og så har du den tradisjonelle kjernefamilien også, altså Claire og Phil Dunphy og de tre ungene deres. Claire er hjemmeværende, og Phil jobber som eiendomsmegler. Så det at du har et sånt og da har du på en måte den der nye familiestrukturen. Og en annen ting som er interessant med den serien er at den ble presentert som veldig radikal, fordi at han har på en måte løst teknologiproblemet som har plaget amerikansk situasjonskomedie siden de introduserte mobiltelefonen. For det er jo ingen som stikker innom hverandre lenger. Alle sender jo bare tekstmeldinger. Så hvordan skal du bruke det på TV? Det går ikke an. Så i denne her Modern Family da, så sitter de mye og så stirrer ned på mobiltelefonene eller iPadene sine og kommuniserer liksom via de. Og de integrerer dette i handlingen på en veldig interessant og spennende måte. Da. Men så er det jo sånn at kameralinser er jo også et speil. Så da kan en spørre seg om hva sier Modern Family om vår egen samtid, altså som del av den vestlige verden. Og en av de tingene som Modern Family kanskje sier er at vi har ikke kommet så særlig langt likevel. Fordi for det første, til tross for denne her radikale familiestrukturen, så er Modern Family en av de mest populære seriene blant republikanske velgere i USA. Så det er et slags lite paradoks der. Og en annen ting som det sier, det er at Cam og Mitch sitt forhold, altså det homofile paret, er presentert veldig lenge som veldig platonisk. Altså de er litt sånn bestekamerater. Og det måtte faktisk en massiv Facebook-kampanje til for å få dem til å kysse. Og dette skjedde ikke før tredje sesong. Så det er ting som tyder på at en har en ganske sånn tradisjonell verdistruktur i bunnen av denne serien. Men noe som man kanskje kan si om vår egen samtid, det er at, og dette har blitt kommentert på ganske ofte, det er at du ser i denne serien en sånn en ekstrem innadvendthet. Mens mange av disse her 70- og 80-tallsseriene utforsker forholdet mellom familien og samfunnet på en ganske sånn markert måte, så har du fått en ekstremt introverthet i denne serien. Og det ser du blant annet ved at de snakker veldig mye inn i et kamera som på en måte fungerer som en slags sånn bearbeidelse og psykologisering av ting. Og det som er interessant med det er jo også det at innadvendthet er jo noe som har blitt pekt på i forskning som noe som karakteriserer oss på begynnelsen av 2000-tallet. Det er en journalist som heter Judy Warner som skriver for New York Times, som peker på en undersøkelse på mødre, som viser at mødre har blitt ekstremt fokuserte på intimsfæren. Sånn at før, på 70-tallet gikk gjerne mødre i demonstrasjonstog, men nå har de på en måte lukket veldig rommet rundt kjernefamilien. Og innadvendthet er jo også noe som karakteriserer denne generasjonen meg, eller Generation Me, som føler
en markert svakere gruppetilhørighet enn en kunne se i for eksempel Generation X eller Generation Y. Altså det har et litt mye større fokus på individet, og det er veldig mye som er rettet innover heller enn utover. Og det kan en, altså et eksempel for det i Modern Family, det er at hun her er hjemmeværende trebarnsmor, og hun vil ut i politikken, så hun prøver å bli valgt til byrådsmedlem. Men det eneste grunnen til at hun prøver å gjøre dette, det er at hun vil ha satt opp et sånt et stoppskilt rett utenfor huset deres, for hun synes at bilene kjører så sinnssykt fort forbi der. Så det er liksom bare en sånn skinnaktivisme, så egentlig så er det bare det stoppskiltet hun er ute etter. Og det er jo også noe som en ser i en del litteratur, særlig etter 9-11 i USA. Fordi i løpet av de siste, altså siden 11. september, så har det jo blitt skrevet ekstremt mange bøker som tar utgangspunkt i nettopp kjernefamilien. Og det som er interessant er at i disse bøkene så har du jo denne her strukturen med familien og samfunnet, fordi at fra amerikanerne har det jo vært veldig viktig å skrive seg gjennom denne her nasjonale traumen, sånn at du har på en måte 11. september som en slags sånn overhengende fare, da, eller noe som har skjedd. Men fokuset i selve litteraturen om det er så ekstremt fokusert på denne her såre, kjøre enheten, at du nesten glemmer, altså det er nesten som mikrokosmos blir liksom sugt inn i et sånt makrokosmos, nei, omvendt. Ja, i hvert fall, stort lite, dere skjønner hva jeg mener. Og det kan man se for eksempel i Jonathan Safran Foer's roman Extremely Loud and Incredibly Close. Jeg vet ikke om det er noen som har lest den eller sett filmen. Ja, jeg så filmen faktisk som en slags forberedelse, så jeg filmen tidligere denne uke, og det er nesten enda mer merkbart i filmen enn i boken, synes jeg, hvordan du liksom fokuserer, altså dette handler jo om en mor og en sønn som har mistet faren i terroraksjonen. Og dette er fokuset på de, er så ekstremt, og liksom det der fokuset på at det eneste håpet de har til å overleve, det er hverandre, at de skal finne sammen igjen. Og det er også noe som en ser i Cormac McCarthy's The Road, som også ble skrevet etter 11. september, og Sarah Winman's When God Was a Rabbit. Altså, det er så ekstremt mange bøker hvor du har denne her veldig kjøre familiestrukturen, hvor liksom alt håp er knyttet til at de skal finne tilbake til hverandre igjen. Så det kan jo virke som i sårbare tider så finner en frem til familien og så finner en tettere sammen og prøver å overleve ved hjelp av hverandre.